President. Med budsjettforslaget for 2020 har regjeringen lagt til over 8 milliard kroner samlet i perioden 2017-2020. Helt i tråd med de økonomiske forutsetningene som vi presenterte i Prop. 151 S i 2016, langtidsplan. Utover dette har regjeringen i denne perioden også finansiert landmaktforliket i Stortinget høsten 2017, økte militære bidrag i internasjonale operasjoner, forsert anskaffelse av nye kystvaktfartøy og tiltak etter havariet med KNM Helge Ingstad. Langtidsplanen legger opp til en storstilt fornyelse og utvikling av struktur. Basestrukturen utvikles, nytt materiell i alle forsvarsgrener og heimevernet tilføres, samtidig som gammelt materiell utfases. Den samlede innsatsen de siste årene på blant annet økt aktivitet og styrking av grunnmuren gjør at våre operative styrker er mer tilgjengelige og kan øve mer med materiell som fungerer. Så ikke alt rosenrødt, president. Det er forsinkelser i flere leveranser. På noen områder blir driften dyrere enn forutsatt, og valuta- og drivstoffprisene tilpasser seg dessverre ikke våre budsjetter. President, regjeringen foreslår for 2020 å øke forsvarsbudsjettet nominelt med over 2,1 milliard kroner, og budsjettet er nå nærmere 61 milliard. Regnestykket er komplisert og består av mange faktorer, både plusser og minuser. Fakta er dog at vi har lagt inn 2,4 milliarder kroner i friske midler til tiltak i langtidsplanen, i tråd med forutsetningen for planen. Dette er reelle økninger som bidrar til å styrke forsvaret. I tillegg har vi i 2020 lagt inn 17,2 millioner kroner til delt helikopterløsning på Rygge og Bardufoss, og 105 millioner kroner til tiltak etter fregatthavariet. President, regjeringen fortsetter å styrke den militære tilstedeværelsen, tilgjengeligheten og beredskapen. For Hærens del går styrkingen til etablering og drift av nytt kampluftvern, mer ammunisjon til trening og øving, og mer reservedeler til stridsvognen. Vi fortsetter etablering av nye avdelinger i Finnmark, og aktivitetsnivået i etterretningsbataljonen økes, artilleribataljonen bygges opp, og mottar kampluftvern og nytt artilleri. Regjeringen viderefører det høye nivået på øving og trening av heimevernet, og fortsetter fornyelsen av personlig bekledning. Sjøforsvaret bygger opp en femte besetning for fregattene, og etablerer en åttende besetning for ytre kystvakt. Luftforsvaret fortsetter innfasing av F-35 kampfly og nye helikopter, og forbereder overgangen til og mottak av nye P-8 maritime patruljefly fra 2022. For 2020 går omlag 70% av langtidsplanopptrappingen til investeringer i strategiske kapasiteter, herunder nye ubåter, nye maritime patruljefly, nytt artillerisystem til Hæren. Det pågår også større investeringsprosjekter i infrastruktur til forsvar over hele landet, hvorav prosjektene på Ørland, Evenes, Værnes og Håkonsvern har de største utgiftene i 2020. En sak som har fått mye oppmerksomhet i høst, president, er turbulenssaken på Evenes. Jeg er nå kjent med at Avinor og Forsvarsbygg i fellesskap nå har funnet en helhetlig og fremtidsrettet løsning for lokalisering av den nye hangaren for våre maritime patruljefly på Evenes. Turbulensutfordringene ser derfor ut til å være løst, og jeg vil på nyåret komme tilbake til Stortinget med ytterligere informasjon om prosjektet for hangarer til våre nye maritime patruljefly. President, den nye kampflyanskaffelsen er i rute. Regjeringen ber i budsjettforslag om fullmakt for anskaffelse av de seks siste kampflyene. Jeg er glad for at et bredt flertall på Stortinget støtter dette. De siste kalkylene viser at kampflyanskaffelsen har en forventet kostnad som ligger innenfor kostnadsrammen satt av Stortinget i 2012. Dollarkursen har gitt oss høyere utgifter, men samtidig har stykkprisen for fly blitt betydelig lavere. President, i oktober så mottok jeg det fagmilitære rådet fra forsvarssjefen, som er et meget viktig innspill i arbeidet med den neste langtidsplanen. Rådene vi har fått skal vi nå behandle politisk. Og det vil være mange hensyn og sammenhenger som skal vurderes i regjering og deretter av Stortinget. Så avslutningsvis, president, til debatten rundt det med forlik. Landmaktproposisjonen ble behandlet i Stortinget, og vi tok den videre med fire forslag. Vi skulle levere et kostnadsoverslag for en fullt oppsatt 2. bataljon. Det har vi levert. Vi skulle levere vurdering av leasing eller leying av stridsvogne. Det var vurdert, ikke mulig. Vi skulle gjennomføre en kvalitetsform i heimevernet. Den er levert, det er det stor enighet om. Og vi skulle få en delt helikopterløsning mellom Bardufoss og Rygge, som tjente både her og spesialstyrkene. Det har vi også levert på, president. Og i tillegg har vi altså fått flertall i Stortinget for at disse løsningene er godkjent. Jeg er helt enig i at forlik i de store sakene som forsvar og sikkerhetspolitikk er, at forlik er viktig, men et forlik, president, betinger også at man opparbeider en felles forståelse av hva vedtak man gjør. Den tilliten bør vi også trene litt på i dette huset. Takk, president.
Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Martin Kolberg. Kolberg. President, jeg hører forsvarsministerens forsøksvise forklaring på dette som er blitt et tema i debatten. Og det er det å si at jeg for min del kan ikke huske på noe tidspunkt at en regjering har prøvd å vri seg unna det som har vært kjernen i disse forliket. For det er det man i realiteten forsøker å gjøre med denne måten å argumentere på. Og jeg vil minne forsvarsministeren om, før vi går videre i dette replikkordskiftet, at kontrollkomiteen har enstemmig sagt at dette er brudd på nødvendig praksis og oppfølging av anmodningsvedtakene. Og vi får nå få en utdypning av dette, og jeg antar at forsvarsministeren vil repetere hva han nå nettopp sa. Men poenget er at dette er vesentlige deler av forliket som nå brytes, og man forsøker å oppheve disse anmodningsvedtakene gjennom den innstillingen som foreligger. Og jeg stiller meg igjen spørsmålet, hvorfor gjør regjeringen og regjeringspartiene dette når man har inngått et slik forlik? Ja, president, regjeringen prøver ikke å gjøre dette. Vi har inngått et forlik. Vedtakene, de fire vedtakene som vi ble enige om da vi gikk herfra etter debatten høsten mellomlandsforliket, dem har vi svart på. Vi har gjennom behandling i Stortinget fått flertall for de løsningene vi har levert på. Det er ikke sånn at vi nå opphever vedtaket om å kjøpe nye stridsvogner. Nei, det vedtaket står, president. Det arbeidet er i gang, og vi skal levere til Stortinget når den prosessen er ferdig. Det er ikke sånn at, som det hevdes, at vi stopper opp med de prosjektene vi holder på med i langtidsplanen. Nei, de prosjektene de går videre. Og det er også sånn i forhold til 2. bataljon, president, den står oppsatt som den har stått oppsatt de siste årene, og skal med det vedtaket som nå eventuelt bygges ned i 2021. Så vet vi, president, det tør være kjent at vi skal behandle en langtidsplan i Stortinget til tidlig neste år. Da vil vi også vurdere de strukturelementene som kommer i den planen. Ja, president, altså de vedtakene som er fattet er veldig tydelige. De ber regjeringen legge fram en egen sak som skal ha en moderne stridsvognskapasitet, og legge fram en sak om lån eller leasing av stridsvogner. Det er ikke gjort. Og det er det som er sakens kjerne her. Og det samme gjelder dette med bataljonen, 2. bataljonen. Det kan ikke gjøre noe med dette uten eksplisitt vedtak i Stortinget. Det sier kontrollkomiteen også. Og det er disse tingene som Arbeiderpartiet har kjempet for, og som regjeringen nå forsøker å få sno seg rundt. Og jeg hører denne tekniske argumentasjonen til statsråden, men det er det som er realiteten i saken. Og det er derfor vi tar dette opp, for vi mener at dette er et brudd med den fornuftige politiske og parlamentariske forståelsen vi har hatt når vi inngår forlik i så store spørsmål som dette. Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president, jeg er grunnleggende uenig med representanten. Rett og slett, for vedtaket om at vi skal ha en ny stridsvognskapasitet står. Vi jobber med det, og vi kommer til å legge det frem som en sak for Stortinget. 2. bataljon er oppsatt som den har vært oppsatt de siste årene. Vedtaket om at den eventuelt skal tas ned i 2021 står. Men det er jo ikke sånn at vi er begynt å ta ned 2. bataljon. 2. bataljon, den er altså oppsatt som den skal være oppsatt nå ut 2020. Holberg? Men president, da gjenstår jo følgende. Det vedtaket er ikke lagt fram, men det foreligger en innstilling nå, en flertallsinnstilling, som statsrådens parti står bak, om at dette vedtaket skal oppheves. Og på slutten av dagen så gjelder ikke dette lenger. Og da har regjeringspartiene tatt hele saken ut av forliket. Og det er det jeg påpekker. For det er det som står i innstillingen. Og som statsrådens parti har vært ivret for i behandlingen av statsbudsjettet. Og det gjelder også på det andre punktet. Slik at det er det som er realiteten. I løpet av denne dagen så gjelder ikke forliket lenger på disse punktene. Fordi flertallet her, med regjeringens aktive medvirkning, slik jeg nå hører statsråden,
ønsker at disse tingene skal bort, og han har ingen forpliktelse etter at voteringen har skjedd senere i dag. Og det er veldig beklagelig, og bryter med hele kulturen i, i den parlamentariske forlikskulturen i Norge. Det er ikke det som er realiteten. De fire vedtakene, anmodningsvedtakene, har gått gjennom. Vi mener vi har levert på de vedtakene. De står ennå som ikke levert fra kontroll- og konstitusjonskomiteen, men flertallet sier nå at vi har levert på dem. Rett og slett for at vi har levert på kostnadsoverslaget på 2. bataljon, det var det ene forslaget. Vi har levert på delt helikopterløsning, det var det andre. Vi har levert på kvalitetsreformen til Heimevernet, det var det tredje. Og vi har levert på vurdere leasing eller leie av stridsvogner. Men i vedtaket med landmaktproposisjonen, der vedtok vi at vi skal investere i nye stridsvogner, rett og slett fordi det var et oppgraderingsprogram av gamle stridsvogner som ikke ville gi oss vogner som hadde den operative kapasiteten vi trengte, eller som ga den beskyttelsen til personellet som vi må ha i dag, rett på grunn av ny, mer farlig ammunisjon. Sånn at, president, vi leverer kapasitetmessig på det som ligger i planen, og så svarer vi opp at de anmodningsvedtakene som lå der etter landmaktproposisjonen, dem er besvart. Neste replikant er Liv Signe Navarsete. Navarsete. President, det er jo artig å høre regjeringen og Arbeiderpartiet krangle om hva de egentlig har vedtatt. Og det er jo litt forunderlig, president, at han ikke tar seg tid til å sette seg ned og diskutere og finne ut av hva de egentlig har vedtatt. Det hadde jo vært greit for oss andre i Stortinget, da, som også prøver å henge med i svingene der. Men mitt spørsmål skal ikke rykke mer opp i det. Jeg vil vise til forsvarssjefens fagmilitære tilrang fra i oktober i år, som da sier at det norske forsvaret er for lite, og at reaksjonstid og uttalene må styrkes betydelig, ikke minst med personell. Senterpartiet, vi er samlet med forsvarssjefen. Vi vil styrke både her og heimevern og de andre kapasitetene. Men ettersom landmakten har blitt nedprioritert av regjeringen så tydelig, hvordan kan regjeringen forsvare en ytterligere svekking av hæren ved reelt å legge den i 2. bataljon, som ligger nå at den skal gjøres til fra 2021? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president, nå diskuterer vi altså budsjettet for 2020. Da fortsetter 2. bataljon med den oppsetningen den har, den oppsetningen den har hatt i langsommelig tid. Så har vi vært helt åpen på at fra vi vedtok den langtidsplanen vi er inne i nå, til nå, så har den økte aktiviteten i omgivelsene våre, og den økte aktiviteten forsvaret må ha gjort, gitt oss utfordringer personellmessig. Det adresserte vi i mandatet til forsvarssjefen, da han skulle utarbeide det fagmilitære rådet, og vi tar det med i kunnskapsbasen til det arbeidet vi går i gang med nå, med ny langtidsplan, som vi skal levere til Stortinget over jul. Det er vel ikke slik, unnskyld, president, det er vel ikke slik at en ikke skal ha blikket litt mer rettet enn akkurat ned i det budsjettet en vet ikke i dag. Og det er jo interessant å gå og tenke hva regjeringen da sier om vegen videre. Og det er jo ingen tvil om at her er underfinansiert, og at nødvendige investeringer som et samlet storting har vet ikke, og som også Senterpartiet har vet ikke, eller foreslått i det årlige budsjettet, fremdeles ikke er sett i gang. Og i førre stortingsperiode fikk Hæren bare om lag halvparten av investeringsmidlene etter planen skulle få. Og så vet vi at Forsvaret trenger volumauke, men uten fungerende stridsvogner, uten fungerende helikopter, uten å ha nok soldater. Altså nå blir det jo snart flere allierte soldater i Indre Troms enn det blir norske, og det er ganske stor uro for det lokalt. Vi har fått flere henvendelser på det. Men mener forsvarsministeren at så store mangler som de nå nevnte, er altså, og helt essensielt styre, at det er forsvarlig i den sikkerhetspolitiske situasjonen vi nå er, når vi trenger å bygge opp forsvaret vårt. Statsråd Bakke-Jensen. Nei, president, for det første så kjenner jeg meg ikke igjen i den beskrivelsen representanten gjør av Hæren, landmakten vår. Vi bygger oss opp i Finnmark, vi øker i Heimevernet, vi har egen rekruttskole for å fylle opp mannskap og personell til Heimevernet, rett og slett for at den ordningen vi hadde tidligere ikke leverte mannskapene nok til det. Vi leverer nytt utstyr til Hæren, både i Indre Troms og i Nord. Vi utvikler landmakten med lengre førstegangstjeneste, rett og slett for å ha
for å ha bedre, for å utnytte folk bedre etter hvert som vi har skolert dem. Vi skal flytte rekruttskolen ut av bataljonene for å holde dem operative gjennom hele året. Vi bygger en langmakt som nå evner å være klar mye, mye, mye tidligere enn det var før. Det er ikke sånn at vi bygger ned, president. Vi bygger opp, rett og slett for at det er nødvendig med den sikkerhetssituasjonen vi er i nå. Neste replikant er Audun Lysbakken. Lysbakken. President, i etterkant av fjorårets budsjettbehandling så ble jo forsvarsministeren tatt på fersken i å levere det vi mener var svært utydelig informasjon når det gjelder kostnaden på de nye kampflyene. Det er altså sånn at regjeringen gikk over fra å snakke om styringsramme og styringsmål til å snakke om kostnadsrammen. Og nå vet vi altså at flyene er i ferd med å bli så dyre at ikke bare ligger vi ikke an til å nå styringsmålet, også selve kostnadsrammen kan ryke, og dermed må langt flere penger, den såkalt usikkerhetsavsetningen, enn forutsatt brukes på flyene. Så når forsvarsministeren her sier at kampflykjøpet er i rute, så er det feil, president. Flyene ligger an til å bli langt dyrere enn forutsatt, og vedtaket som nå vil gjøres om å kjøpe 6 nye fly er ikke finansiert. Og derfor så er mitt spørsmål for det første om, og det kommer jeg til å spørre om hver gang jeg har anledning, om det er nye opplysninger nå knyttet til hvordan vi ligger an med kostnadsrammen. Og for det andre, hvor skal disse pengene tas? Innenfor forsvarsbudsjettet eller andre steder? President, det er en eneste grunn til at jeg fremstod som utydelig i spørsmålene i debatten om F-35 i fjor, og det var at representant Lysbakken ikke hadde lest de papirene vi hadde sendt til Stortinget. Det var altså en debatt som baserte seg på at en journalist i Bergens Tidende hadde sett seg ned og lest alle dokumentene som hadde levert til Stortinget, og det var total forvirrelse hos opposisjonen her hva som egentlig sto der. Det er en valutautfordring, det er vi helt åpne på, det hadde jeg også i innlegget mitt her. Samtidig som kampflyprogrammet går veldig godt, vi har tatt ned prisen på flyene. Det er sånn i dag, president, at en F-35 er billigere som å kjøpe en ny F-16, så vellykket har det kampflyprogrammet vært. Så er det sånn at da man i 2012, med en regjering Lysbakken var en del av, la frem kampflyprogrammet, så valgte man denne beregningsmodellen på valuta. Så er jo det med valuta todelt, president. Det ene det er at et eksportrettet næringsliv som det Norge har, tjener veldig godt på en svak krona. Vi får altså en stor inntekt, samtidig så blir det dyrt når man skal handle noe fra utlandet. Men vi er innenfor den kostnadsrammen som er sagt, og vi rapporterer jevnlig til Stortinget om situasjonen.